open this gate. Tear down. Hei, jeg heter Irina og kommer fra tidligere Jugoslavia. Har bodd i Drammen i 15 år. Og jobber som daglig leder i Fontenehuset Drammen. Har veldig opptatt av å bidra til bedre livskvalitet til personer som har eller har hatt psykiske lidelser. Det som er veldig viktig for meg er at vi, når vi tenker mennesker, prøver å se på hele mennesket og ikke redusere oss til etnisk eller religiøs eller kulturell bakgrunn. Fordi hver av oss er mye mer enn bare det. Så vi er jo personer som har våre yrker, interesser, vi er jo familiemedlemmer. Vi driver med forskjellige ting som definerer vår identitet, og det er veldig viktig å prøve å se oss som hele mennesket.